Hei alle sammen, og velkommen til Språklabben Dialog. Her står jeg med en venn som skal presentere seg. Hei. Hei. Hva heter du? Jeg heter Nathan. Du heter Nathan? Yes. Og du kommer fra? Jeg kommer fra Australia. Du fra Australia? Ja. Fra hvilken by, Nathan, i Australia? Litt nord fra Sydney, den største by i Australia, Sydney. Det var det da olympisk spil var. Ja. Jeg tror at hvem som helst i verden vet hvor Sydney er. Ja, ja. Du Nathan eller Nathan? Nathan. Nathan. Men i norsk, jeg bruker Nathan. Det litt enklere å si det. Ja, skjønner. Og det mange fra Australia som bor i Norge? Jeg har ikke kjent med noen andre folk fra Australia, så jeg tror det litt uskjedelig. Ja. Jeg uvanlig, ja. Jeg har bodd i 7 år her i Norge, og du den første som jeg traff som fra Australia. Ja, kanskje det rett, men jeg har møtt flere folk som sier de skal besøke Australia hvis de kan. Ja. Kanskje bare fordi det varmere enn Norge. Sikkert. Det noe som bedre i Norge, men det absolutt noe som bedre i Australia. Kanskje. Du, Nathan eller Nathan, hva du utdannet? Hvilken utdannelse har du? Så jeg har en doktorgrad i filosof, og jeg har også trenet å bruke datamaskiner i universitet. Så. Du både filosof som avansert, eller litt kjent med de nye programmer som kommer, og nye... Kanskje det, men... Ja, men jeg trenger liksom logikk og slik ting, så det er også en veldig gammel tradisjon, så jeg vil ikke si det helt ny. Du forener filosofi med den nye retningen. Ja, det litt makelig til meg, fordi flere folk tenkte det litt makelig å ha den gammel datamaskin og den nye datamaskin og den gammel filosof sammen, men de begge to tenker helt tid om klarhet. Så logikk og programmet datamaskin, det ikke så forskjell fra hverandre. Skjønner. Det sikkert spennende. Det det bare å bruke å lagre en ting. Det veldig interessert. Det like som magikk og tryllekunstning, så ja. Og du, hvor lenge har du bodd i Norge? Så jeg har vært i Norge bare nesten 4 måneder. Bare 4 måneder i Norge? Ja. Så ikke lenge. Så jeg besøkte min bestefar her, og jeg besøkte han 4 år siden. Så etter det, jeg var alltid interessert å prøve å lære norsk og lære litt mer om Norge. Så jeg har praktisert øvret norsk før jeg kom her. Jeg tror at du på en god vei å bli godt innlært i norsk. Hvis du bare 4 måneder i Norge og du prater sånn, jeg synes at du blir kjempeflink snart. Takk for det. Ønsker deg lykke til videre, og ha en fargerik dag. Jeg håper å stå lenger i Norge, ja. Så jeg vet ikke hva skal skje med det. Så jeg har kommet som en turist, så det er bare lovlig at jeg står i Norge 3 måneder, men jeg har sett inn en søknad til UDI og prøve å stå lenger her. Men kanskje fordi det så mange problemer med innvandrere og flyktere, det skal ta litt lengre, for det må svare meg. Så jeg vet ikke hva skal skje. Jeg ønsker deg lykke til med søknaden, og ha en fin dag videre. Ja, deg også. Takk for det. Så, ha det bra. Takk for prat og ha det. Ja, veldig hyggelig.